Dere har jo begge fått spørsmål om å tenke ut en karakter som fascinerer dere. Og nå skal dere få lov til å spille den karakteren. Aller først så kommer jeg til å spørre dere spørsmål om hvem denne karakteren er. Og så etterpå går dere inn i rollen da. Jeg tror hvis Napoleon hadde kommet til makt i en eller annen stormakt i dag, så hadde han vært sjukt. Jeg tror ikke han hadde vært sånn. Han var jo med i den tiden, så var jo han med i felttoget. Han var jo kjeiser samtidig. Han var vanlig soldater han var med i disse tiderne. Stopp, ja. Men sånn tror jeg ikke vi lar seg gjøre for en... medarbeider og folk rundt seg. På en helt annen måte. Kan jeg stille Arne for noen spørsmål? Ja, Arne. Ja. Nå sier du ditt spørsmål. Ja, vil du komme og sette her også? Vil du også sette her? Jo. Du kan sitte sammen med pappa da, hvis du vil. Hallo! Skal du sitte her ennå? Ja. Har du en sånn Napoleon satt her, men den er... Det er ingen kjører på. Borte med en blant seier. Men har du noen helt? Eller et forbilde? Nå tenker jeg litt. Hulk! Hva er det du har? Hulk har du smasje. Nei, du må snakke skikkelig sånn at du har en smasje. Hulk! Hulken? Ja, Hulk! Okay. Hva er det du liker ved Hulken da? Sterk og hopp høyt! Ok. Kan du hoppe like høyt som Hulken? Nei, jeg kan hoppe høyt! Ok. Yes! Det er nesten like høyt som Hulken, da. Hulken kan hoppe opp på vinduet til lange huset. Er Hulken en slem fyr, eller en sånn snill fyr? Snill! Ok, da må det være slag om de onde og de gode. Pappa, en av på meg, så du er Hulken. Skal du ha den bolagen? Ja! Er det Hallo! Hva fjellet? Det är liksom tanken av en. Så går det. Som sagt, här kan man inte liksom glida på magen på snö. Det skulle vara fint. Jag vet inte om vi går bakåt. Så här är det. Wip, wip, min här. Stämmen också. Ja. Det är det. Är du där? Ja. Har du sett pingvinen som kommer? Nej, jag har säkert kommit att ramla så snart. Liksom så. Ja, du gör det. Bra. Bra, bra. Bra. Så ja. Skal jeg fortelle om den personen? Du trenger ikke å fortelle navnet, men bare fortelle om hva som fascinerer deg ved den. Ja, det som fascinerer meg er at han er utrolig sleip. Utrolig
behersket en kald fisk, et kaldt hode, for veldig sjelden blir revet ut av, nesten aldri blir revet ut av fatning, og behersket kunsten å forsvare seg, altså. Og også ganske rimelig god angrip også, hvis det er nødvendig. Ja, det er da en norsk advokat som er da kjent, som jeg da prøver å, som tenkte jeg skulle illustrere, som jeg har litt, som jeg kjenner litt her. Hva er det? Ja vel, ja vel. Okay. Ja, jeg tror jeg vet hvem det er. Ser du han som en jerv? Ja, det er du som, det er du som liker han. Du synes jo han er så flott. Jeg synes jo han har sånn energi at han ser ut som han på å komme ut i denne TV-en. Jeg bare ser en mann på TV. Ja. Men det kan jo være. Men det er jo noe annet. Åtsle som vi spiste på lag. Ja. Drivflata mi er jo for mat til meg og mine. Ja, men du stakk jo av. Du får jo bare. Det er fordi jeg mistenkte at det kunne hende at det kom noen som kunne angripe meg på dette åtsle. Du har jo ingen naturlige fiender der. Jo, vi har mennesket. Mennesket. Ja, men du så jo at vi var der og vi har kommet til å være skudd ifra. Vi har kommet til å samarbeide om det der. Ikke bestand. Og sånn. Og vi er gode venner med mennesker. Ikke jeg. Jeg er forfatt av mennesker. Mennesker har derimot svært ofte veldig stor respekt for oss. Men mennesker, det er for hater jerven. Ja. Hater jerven. Ja. Men du får jo ikke fint åt der du er nært menneskene. Det har sin årsak. Jeg vet bare at det var snakk om at du var så lett på bena når du var ung. Og det er i enda det, så altså, begynte hun, men så, hun kan ikke danse i det hele tatt, altså, men hun begynte, ja, men noen sånn trinn husker jeg. Jeg husker ikke hva så mye trinn jeg var, men det var i hvert fall noen sånn trinn, et eller annet sånn trinn, sånn at jeg skulle se at hun var lett på bena enda hun var gammel. Ja, det var når vi var helt små da, det husker jo ikke jeg selv, det er min mor som fortalte om det, at da lærte mødrene da, jeg vet ikke om de lærte det på sykehuset eller hvor de lærte det, men at unga de skulle ha faste stell om dagen, da skulle de få mat og skifte spleie på og sånt, og sånne små babyer, og hvis de skrek utenom det, så skulle de ikke tas opp eller noe, for da ble de bortskjemte. Det skulle gå liksom etter en fast rutine, men da var det stell, og da skulle de stelles, og ikke ellers. Ikke tas opp eller noen ting. Men da farmor kom, da hørte vi skrek, spesielt da når jeg skrek, for det var vist vel nok så mye til å skrike når jeg var lite. Så da tok hun meg opp og gikk og var meg. Og der likte ikke min mor da, hun drev og skjemte meg bortbent.
Og så en gang så fortalte min mor, så hadde min farmor gått igjen da, så hadde jeg krabba etter henne over en stor sånn plass der. Og den gangen hadde vi jo sånn strikka strømper da. Og når jeg kom tilbake da, så var det altså strømpen mine, de var helt ødelagte. Fortalte min mor, for at det hadde krabba over hele den gårdsplassen der med de der strømpene, og så hadde de ødelagt de. Det skulle etter min farmor. Og så viska jeg til min farmor, og så må du be for meg, så jeg, for at jeg vil bli frelst. Og så gikk jeg fram der, og så sa han til predikanten, er du også syk? Nei, viser jeg ikke. Jeg viser deg på hodet. Da, ja, så kom beskjed fra min farmor da, at hun vil bli frelst, hun vil bli kristen. Så bad jeg for meg alle sammen der, og der søndagsskolen jeg glemte nesten av at hun hadde brekt armen, og ble så veldig glad. Og da jeg kom hjem, så fortalte jeg det her, så sa min mor da, at det skal vi få av deg innen 14 dager, så for vi vil ikke at jeg skal være en kristen. Og de var veldig etter med alle sammen da, men den eneste jeg hadde støttet hele tiden, det var min farmor. Så det var god støtte for meg. So do you want to, can you tell me about the character? Yeah, it's how it's called, this process of the butterfly. Before it's a butterfly, it's a type of a worm. How it's called, this process, the transformation of the worm into the butterfly. The character is this type of transformation. What do you think is fascinating with this specific transformation? That you get to be many beings. You have the freedom to be more of you, not only one. And why the pirate? I think it's just a sign of not being submitted to something. Or, yeah, not being submitted. Anything. I just moves how it feels without being directed by laws and borders and frameworks created by others. Pirating life in general, like this strict direction we get from society, how to be, what to do. How is he around others? Outsider.
something that needs to be changed in their point of view. And would he like to have them on his boat? Yeah. All in. All in the same boat. Kind of, we are all in the same boat. To be able to fit in this small society, I kind of have to play a character every day. I have to be a different character somehow. I am actually a different character for every person that interacts with me. But regarding the truths of my life, every second I step the door out, I have to be a character. The society cannot accept something so different. So, yeah. But would you wish that you didn't have to act? I don't know. Never thought about it. Maybe it's just fun to act. Maybe this is the juice. Yeah, probably it will be comfortable not to act. But it's something to be learned.